Ja. Oh, was hat der denn schon? Ja, det som med sånn tarot card reading er at du tar hele boken, tar alle, jeg tror det 13 tarot cards. Nei, og så skal du trekke tre kort ut ifra bunken tilfeldige kort, og så det første kortet er, det representerer fortiden din, og så det andre er nåtiden, og tredje kortet er fremtiden. Tarot cards meaning. Jeg så hva noen av de betyr. Jeg vet at The Fool. Det representerer visdom, en start, nye veier, og en ny syklus også, og